President, da begynner debatten å gå mot slutten, og det har vært sagt mye vakkert om nasjonalt eierskap og nasjonal sikkerhet. Det har vært noen historietimer om hva ulike partier har ment om skog opp igjennom og sånn. Interessante debatter, irrelevant for det vi har vært, hatt til behandling i komiteen, som strengt tatt handler om dette kan føres over eller under streken. Sånn sett vil jeg gi honnør til representanten Lysbakken og hans innlegg, som fort ryddet i saken, gikk rett på sak, og gikk grunnet gjennom sine argumenter for hvorfor de ikke er enige med mindretallet i saken. Jeg må bare knytte noen kommentarer til det. Det ble kommentert at prisen i seg selv var gjort til en vesentlig eller hoveddel av kritikken. Det er ikke helt presist gjengitt. Det er en stor og viktig nyhet at staten antakelig har betalt 1 milliard mer enn markedet var villig til å gi. Vi har jo forsøkt i arbeidet å få dette bekreftet. Vi har bedt om informasjon. Vi har bedt regjeringen om å innhente informasjon. Ikke fått noen respons på det. Da kan ikke jeg gjøre noe annet, president, enn å legge til grunn at det som står i media antakelig er riktig. Vi gjør det ikke et stort, betydelig poeng i saken, men det må kunne sies at 1 milliard over det som markedet vil gi, det høres ut som misbruk av skattepenger og unødvendig dyrt kjøp. Det må kunne sies. Men det sentrale i saken har vært saksbehandlingen. Og der kommer vi inn på et annet poeng som kom fra SV, at de sier at saksbehandlingen har vært greit fordi man har fått en faglig vurdering og en rapport, og dermed er på en måte hendene bundet. Man må følge det sporet som da er lagt opp. Det er jeg ikke enig i, president. Det må kunne gå an for en kontrollkomitee å gå inn og se på premissene. Hva er det som står i de ulike faglige vurderingene? Hva som står i rapporten? Og ikke minst, har regjeringen vært klar på sitt selvstendige ansvar som politisk ledelse i departementet til å gå inn og si, ja, er vi nå sikre på dette? Kan vi stå inne for det? Kan vi ta det politiske ansvaret her? Fordi jeg har ikke vært ute til å kritisere fagfolk i departementet eller andre, men de har lagt noen helt klare og tydelige forutsetninger for sine beregninger. For eksempel vindkraft. Hvis det bygges vindkraft, ja, så kan dette føres under streken. Men da er det helt avgjørende for oss å få et svar på, vel, ønsker regjeringen å følge opp med den vindkraften? For hvis de ikke gjør det, og det har jeg ganske sterke grunner til å tro, så går det ikke an å føre dette under streken likevel. Det endrer forutsetningen. Og det er det som gjør det viktig med denne kontrollen. Så må jeg bare si helt til slutt at denne saken går jo ikke vekk, president. For historien vil jo gi oss en fasit på et tidspunkt. Fikk det norske folk den avkastningen som de ble lovet, eller fikk de det ikke? Time will show.